Da er det veldig fint å få lov til å ønske hjertelig velkommen til et nytt nasjonalt bønnemøte med åpne dører. Veldig fint at du er med oss nå. Og er du med oss for første gang denne gangen, så er du ekstra varmt velkommen til åpne dørers bønnefellesskap for forfulgte kristne. Denne våren så har vi jo prøvd oss litt fram her i åpne dører med å ha bønnemøter på YouTube og Facebook. For vi som forkynnere, vi har jo ikke fått lov til å reise så mye rundt omkring på møter sånn som vi ønsker, på grunn av denne pandemien som pågår. Og da tenkte vi, nå har vi muligheten til å prøve noe nytt. Og så har det vært en ganske bratt læringskurve for oss, dette. Og vi har vært spente på hvor mange som ville følge sånt bønnemøte som dette. For vi har et veldig ønske om å engasjere mange kristne i Norge til bønn for den forfulgte kirke. Så har du fulgt oss på disse møtene, så gi oss gjerne en tilbakemelding, enten i kommentarfeltet her på Facebook, eller send oss en mail og fortell oss hva du syns om møtene våre, om innhold, om de er for korte, eller om de er for lange, eller om det er andre ting. Og ikke minst fortell oss hvor du er fra, for vi er litt spente på hvor langt ut når vi med disse bønnemøtene. Og så er det siste bønnemøte før sommeren, dette, siste nasjonale bønnemøte. Og så kommer det mer info om disse møtene etter sommeren. Tema for dette møtet i dag, det er Kina, som også er tema for neste måneds blad, som øyeblikk kommer i postkassen. Og vi har med oss Ole Lilleheim, som er forkynner og informasjonskonsulent i Åpne dører. Hjertelig velkommen, Ole. Ja, takk skal du ha. Og når du sier at vi skal ha et bønnemøte, så tenker jeg jo på at av og til så tenker jeg at, ja, hva hjelper det om jeg ber? Men jeg pleier alltid å si at det handler egentlig ikke om den som ber, men det handler om den vi ber til. Og vi ber til en Gud som har all makt i himmel og på jord. Absolutt, Ole. Og Ole, du er jo den i Åpne dører i Norge som har reist lengst, har jobbet lengst, og jeg har vært i Åpne dører i over 30 år i tjeneste for den forfulgte kirke. Og du har jo vært mange steder i Norge, og vi vet at veldig mange setter pris på deg. Jeg er glad i ditt gode smil og ditt gode hjerte, og ikke minst din brann for den forfulgte kirke. Det engasjementet som du virkelig har. Og Kina, Ole, det har en spesiell plass i hjertet ditt. Og du har nettopp hatt bursdag. Ja. Gratulerer med overstått. Takk. For du er født den 28. mai i 1956. Ja. Og samme dato, Ole, samme årstall, så skjedde det en spesiell ting i Kina som har betydd mye for deg. Kan du fortelle om det? Ja, vi var på reise inne i Kina og fikk lov å være sammen med en av lederne for undergrunnskirka, Moses Hay, kalte vi han. Hvis du søker på internett, så finner du ikke noe Moses Hay, men han heter Moses Xi. Og jeg satt på en av de bakerste benkene og satt og hørte på den mannen fortelle. Og så sier han, 28. mai 1956 ble jeg arrestert. Fordi jeg ville ikke være med i det som da var tre selv, den offisielle kirka, og vi kunne ikke samarbeide med ateistisk-kommunistiske lederne som sa at det ikke fantes en Gud, så jeg fikk ikke samvittighet til å være med, da jeg ble spurt av vennen min som ledere, og jeg sa nei, og det førte til at han ble sittende i fengsel. 28. mai 1956 gikk han inn, og han kom ikke ut før jeg var 23 år. Å høre på den historien, og sitte og høre hva han forteller, og samtidig så ser jeg at han sitter og smiler. For jeg ser da en mann som fortelte om at han hadde fått håndjern på. Og disse håndjernene var slik at når de skulle ha en eller annen plass, så tok de fatt i håndjernene, og så dro de igjen. Og det gnaget jo seg helt inn til beinet. Og det var forferdelig vondt, og han ble mye tortur. Så han sa at til å begynne med tidlig i fengselet, så orker jeg ikke mer. Og jeg sa til Gud, nå orker jeg ikke. Og jeg prøvde å ta livet mitt. Men jeg overlevde. Og han sa det at, da sa Gud til meg at jeg vet om deg, og min nåde, Moses, det er nok for deg. Og fra den dagen, sa han, så visste jeg at jeg er her
Ikke fordi Gud har glemt meg, men jeg er her fordi at jeg tjener Gud. Og han sa at de 23 årene, jeg kunne aldri tenkt meg å være der foruten. For den lærte jeg Gud å kjenne på en helt spesiell måte. Dette er jo over 60 år siden dette skjedde med Moses Hei. Og så har jo kirken i Kina, sant, den har hatt en stor vekst, og så har det vært mye, mye smerte i den prosessen. Det er jo en enkelse og en forfølgelse som har fulgt på en måte hånd i hånd. Mm. Og jeg tror jo at mange av dere også som ser på nå har bedt kanskje lenge og mye for Kina, og vet at der hadde vært mange krevende bønneemner om både pastorer som har satt i fengsel, om familier i problemer og mange andre ting. Og kanskje har du også, er du også en av dem som har vært med og tatt inn bibler til Kina via Hongkong, for eksempel. Og vi vet jo at det har vært veldig tøft å være kristen i Kina. Fengslinger, trakasseringer og så videre. Men om utfordringene har vært store i Kina, så har Guds nåde vært større. For Gud er jo alltid større enn våre omstendigheter. Og Ole, hva kan vi si liksom, i korte trekk om Kinas situasjon i dag? Frem til 2014 hadde en stor frihet, men etter 2014 så har det snudd seg. Og det har blitt mye, mye vanskeligere for kirka. Mange, både husmenigheter og offisielle treselvkirker, er blitt stengt. Enkelte kirker har nå fått plakater på utsida at det ikke er lov å ta med barn som er under 18 år. Egentlig har ikke det kommet nye regler, men de har bare begynt å bruke og implementere de reglene de allerede hadde. Og det som også er spesielt, er jo det at kirka går nå tilbake til huskirkemodellen. At de begynner å gå inn i små grupper. Og mange kinesere sier det selv at det er kanskje bra for oss. Vi gjorde kanskje en del feil på den østlige delen av Kina, der vi bygde megakirke. Vi tok etter modellen til USA, men de sa at kanskje var det feil. La oss gå tilbake til huskirkemodellen. Og det ser det ut som det gjør nå. Og kommunistpartiet, de krever nå at vi er, altså kommunistpartiet er din Guds Gud. Hvis dere setter Gud over kommunistpartiet, så har dere et problem. Og det er situasjonen i dag. Hvis du setter Gud høyest, så har du et problem med myndighetene. Og det merker jeg. Dere kan glede dere til det bladet som kommer, for der vil jo også stå mer om dette. Og vi skal høre mer om Kina. Men før vi gjør det, så skal vi be for, kvelden. Og kan du lede oss i bønn, Ole, for kvelden og de temaene vi skal snakke om, og litt det som vi har snakket om i Kina? Ja. Jeg takker deg, Herre Far, for at vi kan få lov å samles i bønn. At vi kan få lov å komme frem for deg, du som har all makt i himmel og på jord. Vi legger alt dette møtet her i dine hender, og så ber vi Gud, kom du med din hellige ånd, og rør du ved våres hjerte. Vi takker for alle de som står sammen med de forfulgte, som er med her i Norge og ber. Vi takker for alle bønnene som er blitt bedt for Kina. Takk for alle bønnesvarene du har gitt, kjære far. Og så ber jeg at du skal vekke de som ser på det programmet her, og mange i Norge, til å fortsette å be for Kina, slik at Kina kan få lov å bety noe for kineserne, men ikke bare deg, men også for på utsida av Kina. Og vi har store forventninger på det som skal skje i Kina. I Jesu navn. Amen. Vil du fortsette å be, far? Og jeg har lyst til å takke for alle de av våre trossøsken som har holdt ut sånne store prøvelser. De som har satt i fengsel i mange år, og kommet ut også med nye erfaringer fra deg, som vi får lov til å lære av og vokse av. Og vi har også lyst til å be for den voksne generasjonen i Kina, de som nå vokser frem, at de også skal få lov til å vokse i tro på den arven som har vært i historien. At det skal få være med på å sette spor i deres trosliv og sette retning.
sånn at de også kan leve overgitt til deg. Jeg ber, Herre, for våre kristne trossøsken i Kina, at de skal sette sin lit til deg når de møter problemer med myndighetene, og myndighetene vil legge føringer, sånn som Ole snakker om, at de skal få erfare og få lov til å sette deg som nummer én i sine liv, og si at ja, du er en Gud som tåler alle våre omstendigheter. Amen. Ja, Ole, vi har en god kollega som er regionleder for Vestland i Åpne Dører, Ole Petter Liden. Og han har hatt en samtale med en som heter Ron Boyd McMillan om Kina. Og Ole, kan du si litt kort, hvem er Ron Boyd McMillan? Han er fra Skottland. Jeg fikk lov å jobbe sammen med han på 80-tallet. Da jobbet han i det vi kaller research-avdelingen vår, som jobber mot Sovjetunionen. Men på slutten av 80-tallet reiste han til Kina, der han jobbet faktisk for Times, som journalist til å begynne med, men etter hvert så begynte han å reise inn til Kina, fikk mange venner der inne, og jeg tror jeg kan si at livet hans ble forvandlet gjennom møte med den forfulgte kirke der inne. Han har studert teologi, drevet det langt, gjesteprofessor og underviser på universitetet både i Asia og USA. Og han har en veldig kjennskap nettopp til det som skjer der. Så gleder dere til å høre hva han har å si. Ole Petter, han gjorde et litt lengre intervju med han, for Ron Boyd McMillan, han har mye på hjertet. Så hvis du har interesse av det, så kan du se hele intervjuet på vår YouTube-kanal, eller på vår hjemmeside. Vi skal nå få lov til å se deler av dette intervjuet. So please help us understand a bit more about the context of the church in China today. And where is it going? Well, China was getting quite free after Deng Xiaoping took power in 78. China began to open up. He was the man who started what's called the Four Modernizations. And he basically made China look outward for the first time. And he allowed a limited form of capitalism. Now, it was still under the control of the party. And then along came this new individual, Xi Jinping, President Xi Jinping. He took power essentially in 2013. And since then, he has restored ideology to the center of Chinese society. Now, there is still a lot of capitalism, but it's very controlled. And the church is an object of suspicion. You are allowed to be a Christian in China under certain conditions. It's not back to the time of Mao in the 60s, where he basically banned, you know, all religion. But it's very, very controlled. And the ideology is central. I remember talking to a pastor not so long ago, and he said, every time I preach a sermon, I am required to praise the government. He said, I don't like it. So this is really new, and this is why, you know, China shooting back up to number 17 on the World Watch list reflects this new approach. And of course, it's not just ideology that is driving it; it's technology, because the ability to create surveillance over churches is like never before because of the smartphone and this kind of thing. So They always talk about big data meets big brother in China, and that's the two sort of elements going together. So it's a hard time for Chinese Christians, historically speaking. The Chinese leaders very often are quite good at actually seeing this bizarrely as a benefit, because they often say, well, if we had built all these big mega churches, would that have been good for us? But, you know, Xi Jinping came in and it was no longer possible. Maybe it was good that we went, as it were, back to the home. This is kind of odd, you know, because house churches, even traditionally, they're not at home. They're in buildings, they're in factory floors, they're in, you know, courtyards, they're in caves, you know, they're not really in homes. But now they are in the home again.
That's kind of their some are discovering a new intensity of fellowship as a result of that. One question I'm frequently asked is, how is the relationship between the Tree Cell movement and the house church movement today? Many has understood these two movements as opposing one another, one spiritually dead and the other vibrantly alive. How do you see this? And often is our understanding maybe shaped by history more than the present? A very good question. One generalization I think that does hold is that the three self is very political at the top, but it's really quite evangelical all the rest of the way down. And in the cities particularly, you will often find that house churches and three self congregations bleed together. For example, if there's a particularly good teacher in a three self church on a Sunday afternoon, for example, a lot of house church Christians will go along. They have no problem entering a three self church. And you know, you get some coming together in that respect. It's a little different in the cities, in the countryside. Yeah. Where there does tend to still be more of a distance. Mm-hmm. But of course, you know, the original distance came about for good reasons, because very often in the 80s and especially in the 70s, but the 80s and even up into the 90s, basically the three self was this shop window to tell the world that all was well with China. And it also had this other role of spying on the Christians that wouldn't join it. But although there's some of that left, it's not as bad as it was. So I would say there's really quite a lot of flow through. We are a people of the book, the Bible, one of Open Door's core values. Our history is deeply connected to the call to make the Bible available where it's hard to get hold of. Our focus, I must say, is much more on training people in the reading and the living of the book. How do you, as Brother Andrew used to say, how do you live by the book? We've got to live up to the book, he said. And that's our main focus, actually, when we do training in China, is that, yes, you've got a Bible, but, you know, how do you make sure that it changes you, that you know how to find the face of God in the text? How do you know how to get the doctrines out in such a way that heresies do not flourish? Mm. You know, so that the job isn't done just because, you know, the Bible has been delivered. So that we tend to say our major focus is much more on understanding the Bible rather than Bible supply. But this is a prayer night, and we should also pray for China. So how can we pray for China? Well, I think we should continue to be very ambitious in prayer. And so pray for China to become a Christian superpower. Yeah. We know it's going to become a superpower. In fact, it probably is already. But why not a Christian superpower? Think of the numbers and how they grow. You know, there's a projection that was made in 2015 that if the church in China grew at the same rate as it has since 1980, then you could have 300 million Christians by 2030, and maybe 600 million by 2040, 2045. That would really change the dynamics if that's the case. So I would keep praying for that. Another prayer point that the Christians ask for is, we want to serve the government. We want to help the government. We want to help China become a more caring society. And so there is a big social care crisis in China. There's a social care crisis in all our societies. But in China, you have a lot of very elderly people. I think that the last number I saw is that 278 million are over the age of 65 in China. And so the Chinese state cannot cope. And the Chinese family is struggling to cope. And so the churches say, well, can we not help with this crisis? Can we not help
start care homes or communities and do social care in cooperation with the government. And in that way, they're trying to make sure that Christianity changes society. They don't want this revival to come and go and not really change society. And so they really are asking prayers about that. At the moment, the government says, nope, this is our issue. We'll solve it. We'll sort it. Go away. But the Chinese church leadership really feel like this may be the key way in which they can show that Christianity is good for society. I would keep praying also for the leaders of the churches, because they feel under terrible pressure from the new regulations to always be positive about the government and the direction of China, and to mention the ideology and so on. Keep praying for them, because it's not easy. It's very hard. And even in a private settings, you just never know. You know, it's like you're never sure now if somebody is listening in. And there's a kind of constant background pressure to that is felt and can result in, you know, health problems as well. And I also think that, you know, since we're still coming out of COVID, the Chinese church, I think, in the period of COVID, reached out to the wider church, particularly for teaching materials and so on through the internet. And I think there was a new connectedness there that occurred. And please pray that would continue. Because the Chinese they're quite upfront about this. They say we have what's called a middle kingdom mentality. In other words, they're the center of the universe. So they don't need anybody else. There is this attitude in China that we're the boss now. And even in the church, that can present as, you know, well, we've had the greatest revival in the history of Christianity. We'll try to take it to you, you know. But the attitude very often is, well, yeah, but we need to come to you. We need to learn from you, you know, as well. And so this could be a new opportunity for a connectedness, a new connectedness, as a result of COVID, which I think has drawn us all closer together. Ron, thank you again for sharing with us. It's been a privilege for us to spend time with you today. Really, thank you for giving us your insights and what God is doing in China, and most important areas for prayer, and also for the encouragement you have given to us today. Thank you. Well, thank you, Ulla, and thank you each of you for your faithful prayers, and they're far more powerful than we ever think and know. Ja, tusen takk til Ole Petter Livden og Ron Boyd McMillan. Og som sagt så kan du se hele denne samtalen på vår YouTube-kanal, hvis du ønsker. Og Ole, dette jo en fagmann som forteller, som kan mye om Kina. Hva tenker du, hva din respons på det du har hørt Ron fortelle her? Nei, det første det han sier her, tør vi å be store bønner. Og det å be til Gud og tørre å forvente ting som vi ber til han. Og det jeg også tenker litt på er at kirka i Kina fikk lov å vokse i frihet frem til 2014, og så ble det inndragning. Og da sa kineserne at vi er veldig redd stor frihet. Vi er redd for det materialistiske, for vi vet at det kan ta helt overhånd. Det er redd materialismen. De vil heller ha litt forfølgelse slik at de... Og det var en kineser som sa det til meg, at vi trenger Gud. Og det ser ut som Gud har nå ledet det tilbake. Ja, det jo et stort benevne å be om å bli en kristen supermakt. Ja. Vi sier jo ofte at alt med USA er stort, men med Kina så er jo ting virkelig stort. Det jo, altså de bygger jo halvparten av verdens veier og bruer og havner og det som av infrastruktur. De har verdens største bibeltrykkeri, de har verdens største grisefarm. Du fortalte meg her at en fjerdedel av
av sementproduksjon brukes i Kina. Så det er en enorm nasjon, og som er en veldig materiell utvikling. Og dette med at de kan våge å be om at de også skal få bli en stor eksportør av evangeliet. Og det han nevner på slutten her, kineserne, av og til ser de seg selv nok. For hvis når kineserne reiser ut, hva gjør de? Jo, de starter en kinesisk restaurant, for de ønsker å holde på den kulturen. Og de trenger virkelig å få innspill også, som han sier, at det har vært verdens største vekkelse, men de trenger også undervisning. Og det som er så flott å se, at når de blir knyttet opp mot kirka, Guds folk på utsida også, så lærer vi av hverandre. Vi har veldig mye å lære av dem, og de har mye å lære av oss. Så vi er et legeme. Ja, absolutt. Og dette med den økonomiske utviklingen er en sann utfordring også for kirken i Kina, fordi at forfølgelse, i mange tilfeller i hvert fall, fører oss nærmere Gud, gjør oss avhengige av Gud. Velstand, økonomi, fører ofte til forfølgelse og at en klarer seg selv og dermed ikke trenger Gud. Så det er et kjempeviktig bønneemne. Han nevnte også dette med at kirken ønsker å være en ressurs for samfunnet, mens myndighetene er veldig tilbakeholdt med det, fordi at det handler gjerne litt om å ta på ansikt, og ha et ønske om å hindre kirken i å slippe til. Så jeg tenker det er også et viktig bønneemne, at det skal få bli en velvilje mellom myndigheter og kirken. Ja, og jeg traff en kineser som sa det en gang, at en kristen kineser er en bedre kineser. For se på meg, sa han. Før jeg kjente Jesus, så drakk jeg. Jeg banket kona mi, jeg tok meg ikke av familien min. Men i det øyeblikket fant Jesus. Jeg tar meg av kona, jeg elsker kona mi, jeg tar meg av familien min. Jeg gjør jobben min på en bedre måte. Så det de sier, de kristne, vi er ikke en trussel. Men troa kan gjøre oss til bedre kinesere, og det bedre må det få lov å vokse frem. Og så nevnte jeg også Ron Bourne McMillan, han nevnte dette med dette presset som pastorer og kirkeledere er satt under ifra myndighetene. Og det er klart, det krever mye visdom og tålmodighet til å kunne håndtere en sånn situasjon. Så det også er, for du som er med og ber, det er veldig sånn kjernepunkt å be om for kristenlederne i Kina. Og så tenkte jeg på en siste ting før vi nå ber sammen videre for Kina, fordi at broder Andreas, han har sagt blant annet at en av hans inderligste bønner, det er bønnen: Herre, gjør meg ekte. Og det er jo også en bønn som en kan be for kinesisk kristne, men kanskje også en bønn som vi kan få lov til å be for våre egne liv og for vår egen nasjon. At Gud må gjøre oss til ekte kristne, ekte etterfølgere, sanne etterfølgere av ham. Og broder Willis, som var med på Love China Conference i 1975, han oppfordret alle som var på den konferansen: dere må bli som Moses, som går i forbønn for sitt folk, som går og ber for sitt folk for at Gud skal beskytte, og han ikke skal utslette deg. Og jeg ber Gud gjør meg til en som Moses, til å gå inn og be for disse kineserne, som er et fantastisk folk. Da, Ole, ja, vil du ta oss og lede oss inn i bønn, og igjen har jeg bare lyst til å si tusen takk for du som jeg ber for. Det er som broder Andreas også har sagt, og mange med han, at det er i bønnen vi virkelig gjør arbeidet her. Og når våre søsken og ledere skal ut og virke i Kina eller andre land, så skal de forhandle på grunn av de bønnene som vi vet. Så det er en stor og viktig jobb vi gjør nå. Så Ole, vil du lede oss i bønn for Kina? Jeg takker deg, Herre Far, for at vi kan få lov å legge Kina fremfor deg. Og du vet at vi kunne ha søtt her til i morgen. Det er et så enormt land. Det er så mange mennesker. Og du ser det, vi snakker om nesten over 100 millioner som har kommet til tro på deg. Men så vet du at det er over 900, det er en milliard til, Herre Far. Gud, vi løfter det landet fremfor deg. Og du ser det som nå skjer med lederne. Gud, vil du møte disse lederne, som du møtte kong Nebukadneser også. Der du, en mann som ikke
sa at det ikke fantes noen Gud, og så snur han helt rundt. For vi ber for lederen i Kina, vi ber for Xi Jinping. Gud, vil du åpenbare deg for han? Vil du bruke han? Selv om menneskelig sett så er det helt umulig, Herre far, men vi ber for dette landet her. Og vi ber også for deg som er pastorer. Vi ber for deg som skal ha ansvaret for husmenigheten. Gud, gir du deg visdom. Vi ber for deg som underviser det landet. Gud, gir du deg nåde til å kunne forkynne riktig, Herre Jesus. Og vi takker og vi priser deg, far, for ledere som står frem, som er villige til å ta ansvar. Du ser deg som sitter i fengsel nå. Du ser flere ledere jeg har arrestert, dømt til 9 år. Wang Li, Herre far, fra Sichuan-provinsen. Gud, må du se i nåde til han. Må du se i nåde til alle de som sitter i fengsel på grunn av troen din. Tar du deg av deg? La deg få lov å kjenne at det er ikke fordi du har glemt deg. Det er ikke fordi du ikke har kontroll. Det sitter i fengsel, men det er fordi at ditt ord forkynnes på en klar måte. Ser du i nåde til deg? Og så ber vi for deg som reiser ut av Kina som misjonærer. Vi ber for den misjonsvekkelsen som er i Kina. Gud, vis du deg, og la deg få lov å gå i dine ferdiglagte gjerninger. Det ber vi om, og vi kunne ha bedt lenge, Herre far, men vi løfter opp det landet fremfor deg. Midtens rike, Herre far, men det er ikke mennesket som er i sentrum, men vi ber om at du, Gud, skal komme i Kinas sentrum, at det er du som blir sentrum for alle kineserne, Gud. Vi ber at vekkelsen, og vi takker og vi priser for den vekkelsen som har vært, vi ber at den skal kunne fortsette, og vi ber for deg som sitter og ser på det programmet her, far, kom med din hellige ånd, og legg ditt bønnehjerte ned i deg, slik at jeg kan begynne å be for det landet her, i Jesu navn. Amen. Jeg har lyst til å be for den oppvoksende generasjonen i Kina, de som lever i en veldig velstandsutvikling. Ja. Og jeg ber Herre at de skal få lov til å ha en glede i Herre i å søke deg og søke din vilje med sine liv, og ikke gå seg fast i materialismens forfølelse. Herre, jeg har også lyst til å be for kirken i Kina, at den skal søke å være ekte, at den ikke prøver å kopiere andre lands modeller eller noe sånt, men at den i sannhet søker deg for å være en ekte kirke for ekte mennesker i Kina. Og jeg har lyst til å be for de nye husmenighetene som nå startes, de som nå opplever at de må gå tilbake på en måte og samles i heimene. Herre, ber om at det skal få være en åndelig vekstperiode for kirken i Kina her, og at mange nye skal få lov til å bli nådd med evangeliet. Og så ber jeg Herre også lyst til å be for våre liv, vi som er med på dette bønnemøtet nå. Herre, at vi også skal få nåde til å leve ekte med deg, ha ekte liv, ekte sanne liv Herre, som får være formbare i dine hender. Amen. Det er godt å kunne be sammen. Ja. Og det er også godt å vite det. Det er jo responsen vi får når vi er ute og reiser ofte. De er så utrolig takknemlige for at vi er med i bønn for dem. Så ja, tusen takk til deg. Og så er det som du ba, Ole, det er så mange ting, det er et stort land, det skjer så, det er så mange ting vi kunne ha bedt for, så mange ting vi kunne ha fortalt. Vi har nettopp gitt ut en bok som heter En million mirakler, og hvorfor bør en lese den boken, Ole? Jo, det er jo denne boken her som er skrevet av Paul Esterbrooks, som også var med på den turen der jeg frakta 232 tonn med bøker på en natt. I løpet av 2,5 timer leverte de. Og jeg sier at les boka og se hva slags mektig Gud vi har. En Gud som inviterer oss med på de planene han har. Han kunne ha gjort det selv, men han inviterer oss med. Og jeg tror vi trenger oss å se at Gud, han er en reell Gud. Og han er din og min Gud. Og han vil at du og jeg skal ha forventninger, og du har så mye å lære av å lese boka. Og jeg tror hvis du begynner på, så klarer ikke du å legge fra deg. Så ta kontakt med oss, så skal vi sende denne boka til deg. Ja, det er en fantastisk bok, En million mirakler, om perleprosjektet. Og hvis du ser hele intervjuet med Ron Borg-McMillan på YouTube, så vil du også
hører han fortelle sammenhengen mellom det som skjedde den natta og det at vi faktisk i dag har verdens største bibeltrykkeri i Kina. Ja, da var vi ferdig med dette nasjonale bønnemøtet for denne gangen. Tusen takk for at du har fulgt med oss, og øyeblikk så vil du, som har bladet vårt, du vil få det i postkassen, og har du ikke bladet åpne dører, så er det bare å ta kontakt med oss, så sender vi det tillegg. Det er gratis å få, og der følger jo også med bønnekalenderen som juni måned har fokus på Kina og bønneemner fra Kina. Du vil også finne informasjon om arbeidet vårt og åpne dører på våre hjemmesider og på våre Facebook-sider. Så hjertelig velkommen til å finne ut mer om åpne dører. Så da gjenstår det bare for oss å si tusen takk for oss, takk for at du fulgte oss, og ikke minst takk for at du står med i bønnetjenesten for den forfulgte kirke. Og Gud rikelig velsigne deg. Takk for nå. Takk for nå.